Jeg håper det, sier jeg, hvis jeg ikke kommer i mål, hesseferien, så håper jeg at Angen ser meg at. Han ville slett ikke stedet. Men han følte seg presset enn han måtte gjøre det. Så det var et øyelig press og han hei en tråden etter nøkron som var utgivet til normal, om man så må si. Kjoltan hever så stor mannamekva saunast av lango linju i Kjeppmannahavn, som henda vekra sommardagen i 1946. Öll vilja sutja mannen, som ensamatler i Arabate, færen hin vanta fotla norskjekven, helt ur fyrjon til Danmarskar. Nu narskast han malenon, Luttlo Hafrunne, ur eventyr i H.C. Andersens. Føreske sjågarperen eisne som tidsen ur einon eventyren kjøttanska meginskaldenon. Og nu i Annarskas lande kjennes løtan eventyrlig, nastan H.C. Andersensk. Det hin missottadon og ungane Svena Lytje som fjölten fagnar. Kommen opp av steinen det som dralarana kissa hafrunna. Under öllon fagnainon byrstist ei sorgblutne. Luftstremeren røtjen. Lagnan vilda som at han hever løyte meir enn et år etter av sinna luftskaje. Og i samme stund at han kysser hafrunna han langt av våren til en myte. Men i kossenon sløknar eisen i eventyrhover og livsnærste innan vi tyggleta i spellemann. Og i Nølse ikkje vutt om affæra. Hev i alla ratter. Ta i brime stender inna eie øtjen med som sundurkloven. Estanfyri Lundaland. Nølsengon dama fær i ordena av Vaja Lunda et løy bakkan etter nata. Vestersøyan godt seiaplås. Til livet i ødne og i Holtrosjørenon. Folkatalli av de mesta, 340 i alt. Ødleia gjør og kikkver i kvarjen huset. Smadrangeren altså vaksa opp i enare macho-mentan. Der var vera djarver og kjekkvi og i bjørkon. Her sast Ove som smadranger ensamadler og i bakkanon. Ja, han var djarver, han tog jeg klikva. Han tog jeg fær opp i en bøk, eller nyr i en bøk, og han var en særdeles fime mever. Så ta la øynene etter her, ta framfustene. Og i tunen noen husene mittlen, leker Harley og mittlen sier ranger. Her var å være den sterskaste. De vaksne leker ikke på i, kanskje dette en lier og i oppelingene å få at ranger til rattarmenn. Men her vi drever. Langt og 12 år gammal hever over forvunnet så fratt av peninge rippa hukar,
at han er råd å kjøpe seg en gammel fyramannafær ved A-festen motoren. Han fyrer ikke fire for ensamheter til havner i baten og i nærmere til å vekkre. Men spapen sier vi igjen om kvalitet at han skulle utlaste det som tullig om kvalitet. Han sier det må ikke færre ut i at vekkere ikke viltar og til herre streimer. Men han setter seg mot det, han ville ut, han var kommet inn, han kunne komme ut at. Men endelig ble så at han giste ikke åkne om nottene, og baten ble litt kjent, han får så dagen etter, da var vekkere bedre. Så det kan alltid så øyligt opplandet rundt. Papen min, som var en av lærerne i Tjon, han sier alltid at Ove var en gløggedronker. Ove var født 3. desember 1984. Han var eldster av 6 syskon. Foreldrene Olivina og Viljormar var begge 18. Første årene bodde jeg med Melarenta, og i Luttele svørste husen under i Sjåvarmalan, som omman og abben og feir at var gjord. Hene flottet de inn av båten, og i husene som hin omman og abben var gjord. Jeg minnes ta i hennesbåndet som abben at hei høyber er det. Ta var over alltid vi og bær hodj inn, til de gjør det des. Og han tar aktivt lot i ødlen slyko. Og i 1903, da Ove var 12 år gammal, flottet de i egen hus og rydde etla av batatikvene til Europa. Langt 13 år gammal slapp han til skips. Han og papen får vi havnaskipen og vogn til Bretlands å selge fisk. Jeg minnes vel at skipet kom ut av vujtjene etter honom, og han ble sett ombord vid badet, og det var ruskot vever til det. Så at troanen etter å slippe til sjøs, honom sitter djupt i. Og i 1923 får Ove vi Marité til Grønlands. Og heimlei finket der øtnarvever og måtte ikke borster. Tas trodare som jeg har hørt at hadde mistet. Han var vekk i at meldte og båtene får jo knus av dekken og så var det at det samlet størrelsen og ikke med være så ikke over så ikke nærmere sted. Men for nå får horen opp i den større så han kommer Brestland igjen. For han liker at større stekken ikke mynd. I at den overkunna kappan og min skipet stod til affæra. Tilboreren vi Marité her stømig om at Ove var ikke så flest. Og hevenon var han øttaleser. Vittel og naturkreftene uttog han. Breide og bæge bor, vakna i vitsjengeren og eventyreren innan øyne. Om varen 1938 får Ove fyrsta turen vid danska skolaskipen. Han silte jo noen år som kvartermestare, men 21 år gammal tog han vi som båtsmæver. Ove den yngste som har vært båtsmæver av dansk skolaskipen. Årene ved skolaskipen voja om heim, årene fra 1938 til 1973, mentes han og gjørdes vaksen. Da du øyler vel å sykle ut skolaskipen. Her var noen rar. Og i 1973 kommer Ove heimater og fyrtleskips. Og i landet var Ove ikke samme med oss som av skipet. Foran i land var han tan fralse fukleren vid i vantja i flånen og avtemjante eventyrhonen. En gåvan sommar där han stått etter at bryggen og streimen var tidsen i bruk, for Ove og trummenegren Ken Poulsen, sammen vi Øron, bilturen og Sundaleie. Så han selv ble tæt, men vi kørte til Norskall og Norge til Piksene, og så har vi kommet til Eies. Et åren Eies, så stod det noen eldre folk her, og hodtje opp i bønnen, og her stekket jeg vilt, og Ove ut i harmonikene. Han har spil, og så enda vi så gamle løt røyve fra seg, så ut og dansa bønnen. Her ble fest og glad til dag. Og i 1944 minstrar Ove som vaktarmever ombord av Margrethe skipet, og i silte vi mykvande ferafrøtje kring heimen. Færre var tvarster om Atlantshavet. Sett var opp i Antigua og i Karibiske havenom. Her var gåa liv. Gentlenar ville ombord. Vi kvart måtte der taka langengjen opp, for jeg få natta fri, men ta svomme der ut til skipet. Ove var vinseller av Linte, og hei datta kom i samband i fremmande folk. Ein som vi kjei ombord av Margrethe skipen var Daniel Simon Spies. Han og Ove kom i prat. Ta Simon Spies for i landatter, la tendraren som var 18 karat godt etter. Og var så lukt, leida en danska rykmannen oppe i bøynen og let honom tendraren atter.
En annan som kom ombord i Antigua var amerikanaren Malcolm Forbes. Han sägs vara en av mest myckvante månen i heimenon. Han åtte voyagetna handelsbleie Forbes magasin. Han åtte i eisne stora åkner i utlanton, fram privatflåfer og stottleika skip. Han hei jo kvittan någon att leta gera skolaskip a sikla fra øytene som han hei kjøpt av Fiji, Sori og Kyrrehaunon. Da han fratte at Ovi hei silt vid skolaskip i 6 år, ville han heva en visser som styrmann. Ovi etterløyga i vid Bresten, og brott var sterk vina på en knutt mittlen Tarboar, Nelsingen og amerikanska rykmannen. Alt 1945 arbeider Ovi som styrmøver av skipen og Forbes og privat og chansara i Fiji. Sjåføreske eventyrer nån teker Louvi og alla kaula se ut som en drømmatilbæra. Og i greine norska blanon alle menn fera frasøk fra La Kaula og Fiji. Sagt videre fra Føringen Ova Johansen, som sitter rundt renn og palmatreie ved en kvalt og drittje, og sjokoladabrun og genton utan omse. Og han mynte sast hvordan avhilden Ovi hever være mellom opprunna følge og etne. Han var bløyer, og han var gauer vi ødel. Han var smilande og hei et folketetje som man kunde øvendån. Då pratar vi öll. Open. Chatelier. Ja. Det var. Ja, han var öliga blöjor och hjälpsammer. Ja, han var helt översen igen. En kvar alltid. Ja. Og vi i starvet av Forbes av Fiji og setten i eisen i New Zealand og i sløk 3 år til av sommeren 1924. Akkur renn til farger gjør de Ovi hos i årene. Einafyr kom han og Forbes ensamatler og i stor privatflåferie til Danmarskar. Forbes skulle til Finlands, men sette først Ovi av i Kjøpmannahavn. Det var glomere følge, da vi Ovi som eneste fyrre folk steg ur til stora disse Nudjarnon og i Kastrup. Jeg minns han kom atter av Fiji-økken, og da kom han av Vidtjam, så sier han at jeg var god til makom at lavnene, og nå ferdig en tur Soret. I Orske sitter ut i Bretten og Reipabytter. Jeg har bildt av en inn at nekar damer at kakami skal brøsten, og god han hjelper til meg, sier han, til flere jenter som trykker til den ræmme olvare. Så nu tror han ikke luffar antrykk, sier han. Så han skulle Soret etter. Jeg ferdig en Spania-tur, og hva hendte han tatt og døy i havn, han kom også så lekt. Så det ble bare fest i havn, og han kunne ikke være utlatt til Nødsjær. Kviter, du vet, og han måtte få sin farve av kroppen til han bildt av innan skulle til Spanien, til Atlant, det var sin planer. Så nu knappt en dag, nu kommer han atter, så sier han, nu har vi løst problemet, så jeg vil kjøpe seg kjoldbrunner. Han var falt for trångt her i Førjun, og tog måtte han ut av skoa der store vøddenar ute i heime. Og det gjør han nesten. Det var som av Olavsøke leier dagen 21. juli 1944. Og i fagrasta vekkre legger Ove Johansen fra landet og Kongabrunni i havn. Stormannamykva kommet av byen om farvel og innsjøn om blodjan byr. Og i utlanton det folk eisne spent og farviden. Hodle sjåmannskaperen til Ova en 4-treit 4-ferene. Kausena hever han sjálfur sett i samråd vid Fischer Heinesen i Klaksvøk som hever kanna strømvirskiften i leiene og hever lært gjennom korst og strømbøker. Og så rådde jo om å være vel 4 likamlige. Ove vantet ulige, men hei ångan venjere. Han rann og rove og leie av å røytja og drekka. Hos gått jo med rekve ur fargen til Danmarskar i Arabaten, taga bonast under 1924. Ta rove Colin Quincy som tann fyrste tvørste rom Tasmanie-havet. Ta byrstes tanken om å bjåa til harføre norsjonen av og i føreskombatet. Unge skovinkeren Hannes Jensen etterløyka i smuja båten så leie som overbean. Båten smuja var etter gamle føreskons 9. Det Anna Victoria, som båten kallast, 5 affär vid Einobekje. Båten latter, vi ikke 200 pund. Fra rank og fram til baurommet dekk. Nere i onter løy til kahytt. Her plass for en katsje.
Under lønningenon det små rum til proviantgømsle. Lukan vantatt. Skoteren, atter til Bobek, eisne iverdekkaver vi vantatt om skottet. Utkjøren, årar, drøyvatcher, radiopeilare og VHF-radio fyllt og neka. Visser hei jo over gåan føreskan mat, fram vatten og mjölka drekka, og heit odlen føresk leier. Sekler og anke, tegneren skal alle rekvast. Motrak, edla kviler han seg til 18 skifter, setter han drøyvatcher ut. Han rør bæra, ta 18 innan lorensjena, edla beint undan. Jeg var staden når jeg hos og tenka. Ta vær jeg virkelig rørte ta jeg sier noe farvel, ta jeg tenkte meg selv vi suttjast ikke atter. Og vi heier gåan byraleiene og rået tegnen til Hetlands og vanlige kjøtt. Han er bare 5 samtøver tar 230 fjordingarna. Men 4 fjordingar nordvester ur Hetlandet gjør han en mistek. Han legger ta opp av søyen av en utkjørerskipet til en oljebåre padle ved noen filmsruttlån er sendt av berlingske tiden til Danmark som avtale. Han fyrer ombord og få seg en drekka mån, men de Anna Victoria som la ved skipsøyene la så ytla at trøybår løsna av. Det var næst han ikke fyrir han var ferden i baten atter og hei råneka fra skipen om. Han sette seg korsene 4 gjerrekva til lands. Han bær til han 43 fjordingar ur landet. Og i nottarmyrskrenon øtla i han vekkre. Støvan var nå hatteslig. Ta fylltes batteri. Han ble skuddtjukker og det rom til vattenskott i lag. Han satt nästan 80 timmar och ravn. Strömmeren var herrer och ta breit skirene. Og vi måtte rekva og øysa kvartomanna. Og vi holdt anna samt over i et køyr, råian som fyrir løyven hon. Til endans etna just ståndene sleppa inn av en av vøyg, nærendes ødne fåla, nekra får fjordingar fra Meiland til hon. Jeg vil omgå til sove i iverhold anna døk nu. Jeg vil ikke kunne lagt meg å sove. Jeg bare nesten helt veien av fram. Ove som nu var utlikvaver og sanna i at det var oamannaverskat halda fram, tog bateren lek og måtte omvelast. Han kallar i toga sjåverinna, tar sylte som mann og bat inn og lytlebygdene Eid, her vesteri i Hetlandet. Så här vill jag sjå om det var blöj igen och resa mannen upp och han kom så in till maskinmannen och snir Kostgard-baten. Det var en gammal dronker som vi forstod honom och han hade inte något annat björn utan kaffe och whisky. Så han körde upp i ett stort kryss av kaffe och fyllde whisky ner och ett och så blev det druckit för att han skulle få styrka i kroppen efter och det blev till 1 och 2 och 3 och så uppdagade han att harmonika stod i golven i stoven och så blev harmonikan inte fram och läget blev gott och det blev så till ball och till baller var det dessvärre nog så något där. Og i opptøket som BBC gjørte i Hetlandet for det danske sjånvarpe greit i overfra at avbøter var gjørte av de Anna Victoria og at han atleie at halda leiene fram til det atter vi greie. Jeg vil gerne fortsætte til København på mandag eller tirsdag. Og jeg håber, jeg kan gøre det. Jeg vil gerne gøre det, fordi at jeg er ikke bange for at gøre det. Jeg er ikke bange for havet. Lukter til at Ovi hempreist av færre heimater. Han stekka jo i Hetlandet i nekra viker. Til endans forutfarven mennur fargen i rettronen. Jag tar han kom till Lärvistakalen och tar han att komma till dåligt sällskap här och tar han alliera sig in i Chinas med att kallar det för bingo. Det var ett förfärligt huset. Så när vi kom i land så skulle jag ner ett runt kläven och också man åt upp till bingo. Här var kona runt i husen och han råpade bingo och fullt av folk in. Det var svära ett atter att han finna sofa till alla bingo. Jag tog nästan för sofen och det ville være bløyer over, så jeg kunne fære folk ned etter, det var akkurat just, øyla gå en ratt, kullingarratt. Så visste man i gryten at det er just suppi, hele en heile kullinger, og det er jo just ned potten og der. Så jeg ble sånn ikke etter, vi finner ikke over sted, og test man 80, og så får vi da et hotell som vi hadde bestilt okkom, og her sålt vi så bilen om natten. Og han for å drekke,
Det var det alltså. Alla det var. Och det var blivit igen. Fattar nu eller fattar det fattar det. Säg jäkla. Største arbeidsplass i Nalse var hun som å ta i ferie utferd til Hetlands ved starsfolkene. Og heimferiene hittet de over ombord av Norrøne. Det var sint i år. Det var ikke pene år som man fikk om man i seg fra. Bare fra bygda folk og fra øren som ombord var. At han har gjort Färjalandet og Fyrskommen og Nølskan, så at han har gjort bygdene og Øtlandheim Fyrskommen. Jeg rønte å snakke ved han, sier at vis meg han mannen som rådende til Hetland, så kjøtt som to rådende i, sett han så innan rett og snakket så, lett så snakke. Men det gjorde jeg ikke. Han var øyelig kjetter. Han var greit som en møte i Tarenborg, og vi måtte så bare inn i kammeren, lese opp den inn i kammeren. Og vi rønte i atter år i etter. Det var framvige store av for i eventøyren under Nølsen, ikke bare med til folk. Vinneløyve var nå eisne kommet opp i leikjen. Fyretøkene i demøplar var nå våren høvestål til Ovam, og tøyende gikk at over for å gjøre smykvande medover, et nøyestånden er rekva til Damarskar. Snakk året tøk på å være til København. Ja. Atten var ikke den beste, ta i folk vektra av noe farvel og bosatenka 25. juli, men ta vel igjen ikke boja langer. Okej. Och jag har haft ett torv på 12 dögn. Det är vecka så gärna. Vad är det? Kan du säga det? Jag sitter och checkar vid granerna och Han leier stilt ut for i høstmøl vestan til Nølsøytne, og her helt han å søke. Og i land ville han ikke, togene fikk han genka via lesa og lurt etter tonleitje. Have you any idea how long time it takes you to row the boat to Copenhagen? Well, if I will have the same good wind as last year, I spent 5 days and 9 hours from Faroe Island to Etjesnes in Shetland, and if I can get that speed again this year, it's possible to do it inside of 20 days, but it can be 40, it can also be 60. It's hopeless to tell you exactly because no engine and no sail. God tur, at det der kan gå. Og takk for hjelpen, vinneren. Så det er ikke Shetland, yes. Vi søtter i København, av langt linje. God tur, yes, Turen til Hetlands gjørdes tryggvar i en åre 4. Det var kjasko til veksjonen, aldrene var og stundon 1,5 meter høyere. 7. august kom han korsene til Hetlands i Øtlundgåen. Han leier seg først for i Atjer i Santa Magnusarvujene, seitene foran Vestrum Somperhead. Men utlitningen å slippe vujere var ikke det beste. Og fana inn så løyant i hovan under føringen. Bløyene skriva av menni og Nølsengen som la og kroka i Hetlandet, tog nu var det føringar finnes en ærehetje. Og i august hette Arre, Rann og Svem havna med over en Sigurd Lamhauke fra Akrabridge i Sore, norr til Fukliar etter nøkron døven. Og i havn var han heiraver og starfingnar i mottøke. Sigurd, du tekte tutt mi Atlantheinen, og du hever givet øren hakre mål og mi. Hjertans takk fyrir brakt tutt, og hjertalega til lukke vi avsretje, vi stolter av deg. Tankar okkara leita somleis sur i hev til landsmann okkara Ova Johansen, som hever beste innskjør av lei hene å røkka og søgnomålet. Samstundet som føringar fakna og Sigurd Lamhauken la over og på jeg etter bedre løgjendon i Hetlandet. Han omog seg affæra Sorjøknon holde mellom Hetland og Skottland og hean gjorde Norskjekven, men hetlandska sjåverja malte jo noe fra affæra. Men hvis han tog til avgjør affæra, så kunne det der bjerg og hånden ur baten, men det kunne ikke kjøre baten, så han kunne dra til å missa baten, så jeg finnes det ikke kjørt vi. Han spyr god hjelp med meg i telefonen, om han ikke skal bare gjøre det. Og det er kjelt hva jeg med sin til, at han følte seg så hardt presset, ja.
3. september gav Oveskarven iver. Etter at det var li og boja vid Samborhead i nakra viker, var bateren tidsen opp og førtur tverster om Mainland til Lørvik. Hian i atlajanser vojaren, men Esterratten la tra, og tog slappst ikke sted. Nu var reisende så lengt li og da are, at det var ikke røylet å legge norskjøkven i oppnå bate. Treier rikka igjen av i Hetlandet og får heima til Førjar. Det nøyt over fast at det hei ikke etnastånden er rekva til Danmarkar som atla, og som vi hadde ho stingan vitt i. At Torjan som etla, altså han hei det, for her musklerna var det at han var så etla feil. Betja seg opp at rattan og sauna. Det var bare for det, han vilti. Så fikk han ikke frei for nassen han helt til. Da var jeg helt og klar reise til Løyre, ja. Og jeg tykker at han har felt det såleis at jeg har sagt vi førja folk at jeg skal rekva til Danmarkar, og jeg kjevist ikke finne komna mål. Ute i Nelsi hittar vi syskjene til Ovan. Systranar er Kirsten, Lena og Julia. Av badgenon er bare Hans Olaf, mittel Nelsingar nendur Bam. Yngste broren Willy drukna jo i havn under 1944. Og i fotoalbumen og skrappåkon er mengta suttja om voja gytna badjan. Ove var en badje som ta falta man ötlen latt av vera gå i, men han var eisne tan badjen som de ofta var bensjen om. Ein skila gåver og nærlagter han vær, ta jo allides verskuld i utinast, eins arbeidaleser kunde han vera ta han kobla i ur. Ta han uvdi han menkan. Ta han akvidesson under 1944 var kommen i høstla vid tverkjenningar til politinon, og saman vid Taimon gjort herversk i Vialondin i havn var han ekvelig harmer. Ove Etruver og Ove Drutjen var som det var nått. Slett ikke samme her. Han har ikke større brennvunn og stakkall. Så han kom her så korta bare, og så og alltid kom han, som oftast, ikke alltid, men som oftast kom han til skaiva selskap, sa jeg. Jeg finnes her. Og det nå, og det kunne være flere ideer ofte. Men det var ikke ønt og jon. Ønskaper eksisterer ikke. Det var alt vær og i spølene og hei en stuttleik, en undertavn og en stuttleik. Ove sette seg fyrir å gjøre en av 3 rønt av rekva Atlanteine til Kjeppmanna havnar, og nå skulle det være. Løvsførslan var brøtt. Han leie seg nær at eta godt og sånt, og fløskene nærstan ikke. Han atla seg fyrir av sted enn årene framan undan, men hesa fyr skulle jo ikke hova stak gjerast bortur fra feriene. Han var ikke så fuser av tås om turen som hinn i årene, og tøktest være våren mara stykker og inneseler. Bæra nastringane visste hvordan man kutte seg av venja til menneskens li og høre av bjørnsna. Nu røyner jeg trena mig upp at det bare seg. Jeg skal prøve at jeg lett ikke ut om jeg klarer det, blir ikke klarer. Bare gjør nåt som er fint. Ikke for skam. Jeg var her i Kjattland som overvante. Dette brukte han som at jeg trenersenter sjåen, det ser ikke ut av meg, men så spurte han, så kunne jeg trene at vi inne her. Nei, han skulle trene seg opp, det skulle være Kjattland og selv, han sier. Feit, han får ikke noe trenersent. Her har han en enda, et rom her, og her vant jeg fingrene til hekk og langt og tång. Og det er selv og luttla fingre, det sier jeg, det er faversklare det. Men det er så prekva flere nattsikker så ofte. Og jeg har jo akkurat en hekka av luttla fingre, og jeg har beinene bant ut, det var avhårst. Så vi krepte arm. Men han klarer så langt og tongs i hånden, om man så hei holdt truspunkt. Det var flere nattsikker sagt. Og i hånden så kunne jeg lytte seg opp. Vi stekka fingre her. Han var vel fyra den sørste fyren forresten. Og det var vel fyra, og 4 reikar. Og han hei visst nok som jeg skilte 4 reikar, så vi har sovet ute Arnafar for å venja
kropp och sal till hendan herra turen. Han rann ner. Norra Bova. Upp på marken och så norra Bova. Ja. Han har haft en likamliga styrke og en saliga styrke som ikke har vært slägar. Og vi leier sånne kvirju i venjenkenon, familjen være ikke helt alvelig ved støvene. Ein lier i fyrreikjenkenon være byggva seg ut til neistøver. Och vi så kvisten här. Ja, vi kallar det kvisten, ja. Tack så här. Jag svär på. Ta kammar så. Han lastar sig in i oss kammar. Och i en hela vik. Kom inte slett inte ut. Och pappa säger mig att han råkade vid att över var dig. Att det var också galt. Vi stoppade sig in. Och en dag har han sett kommoderna för i horna, för säkerhetsskilt. Jag var inte skoj. Jag tog så en stia, stia och så upp. Så sa jag att det var lojvojen och så där. Ta man det, ta låna sanchene och hej så som man brukar till att träna händerna. Jag bänkar så på ut. Det är öjliga klack. Nej, tar jag det in i här en hela vecka. Tränar så inte äter en bit. Onka. Men ta lät han så upp och så där. Så spurgade jag kvui. Kvui slett inte äter den äcka. Det var visst jag kom med sådana neja vatten och brilliant inte konta. Skulle den vita slant jag kunde klara sig vid att jag halta av åtta mät och det så han gick upp till. Ta bojlate till hejan som hänkan till pivsanchene. Och det är bara baten som har förbis. Jag minns inte vad han kallades. Det var inte. Hovast overgjørte Luttland havet av sær undan tri og fraferene, etna i sjånvart noen få år i Åan og bordet i Anne Victoria og i Voksbåtene og Mian Joni. Bove, nu legger du til havs 4-3-4. Hva det som du vil prekva? Det nega fyrir sjolvun, eller fyrir öllum fyrir landet? Det mest fyrir fyrir land. Och nu har vi prövat värdfinnar och inte nått långt till Shetlands och jag är färdig ena för ett rätt och jag har ett anus av det för att locka Sesfjell. Ölstævna til havnar suttja danska fotballspelaren Preben Elkjær, som hei gjort bart som dykker målskjøtte og at i allfakna i danska landslinnon og i HM-endaspelnon i Mexico heta sommaren. 4.000 føringar saunast detta kvöld i Gundadalen, suttja Preben Elkjær og i HP-buna, sjåda siersmalet jo HP og i 1-0-sikre og i diste mot gjennomføreskon urvalslige. Grauganger få seg autograf fra honom etter disten. Samma kvöld byr Ove Johansen en minneskære av Nastrengon og Vindføltjen farvel ut i Nølsen. Stunden kommen eller letja til havs av trea sinne. Da han skulle til sted, da heier han det øyelig av han. Øyelig av han. Da fikk han ikke et igjen for nere. Det var nerven for ikke så. Han sier det selv. Ja, det er godt på seg. Vi så just forhåpentlig om en måned. Ja vel. Ja, jag ska röna. Vi fyllde honom så vi bate. Några fjärungar så ur barn och det var röjligt att så han ut i öppnen här vid sted. Vi snurrade baten. Det är förfärligt att det. Han fortalte mig resten om forskjellige händelser som han har haft vid turen. Vid kväll och öron och kypen. Det var inte. Det var ikke testbillige løter han har haft alene av det i havet. Han ser en nassega tår, men jeg råkner med han sleier rekord.
Etter på var missetna av ferien årene framanontan, var byreren vi ova og heisare 3 feriene. 11. august kom han til Hetlands og 3 sinne. Nu var løsjentene betre enn årene 4. Ove herjar tog av Norskjekven. Støtt og støvått teker han seg fram. Og nu får fjallmillene av alvara forvittnast, ikke bare i Färjön og i Danmark, men eisne vi om heim. Sjálvan Ólasøk og aftan frattest at Ove narskas lande, og at alt var vel vi ombord. Seiten i dege kommer han til Tyberøn og i Vesterjyllandet. Ein måned hever han ta haft, ferien av Nølse til Danmarskar. Velkommen til Danmark og til Tyberøn. Ja, tak skal de have. Skål. Mange tak. Tak. Tusind tak. Tak. Og alle sammen. God vind fremover. Tak skal de have. Men leien gikk videre ur Limfjorden og sover vi Jusko strandene til Grena. Og her borgmesteren i Grena ferien ombord sammen med Øren at vi ikke over. Ja, Ove, nu vi til Grena på her, og du stender her ombord til Anna Victoria. Jeg får ikke på land at hos av meg. Nei, det gonger ikke. Jeg bjør over på land og i nekko plassen, så jeg kom her til den danske kysten. Jeg var så klar å være i baden her til. Og jeg halte at jeg skulle ikke være ferie enn at det skulle ikke være noe problem. Lykke til lange linje. Ur Grena gikk leien så i en landsending mot Kjellands 8, så gjerne fram ved norr-sjælenske strandene, så Jakob Øyresund og inn i Gilleleie. Men før vi slutter helt, skal vi lige hilse på en gammel kending, hvor roende færing Ove Jonsen passerede i formiddags Gilleleie på sin maratonrotur fra Tórshavn til Københavns Havfrue. Forventet ankomst 14:30. God aften. 17. persen månadagen lå han inn i havnen av Kjøpmannahavn. Da hei han vært i sjøvnen at samatler av båte vi øyn og fjøre til samtøver. 11. august 1946 operan så dæveren. Og i fagrasta vekkre kommer Ove Johansen av Longolinjo og i Diana Victoria. Folk i 1000-tallet forvittna av oss og Bjellandet. Ove var våren folk og agn og kjente rakarna vid dolderskan. Og i nekrar dejar var han båren av lekvån. Ødel ville suttja og hitta han. Kom. Og klem ordentligt. Kom. Han reist i Tivoli og rør ut i Anna Victoria ut i en av vattnet. Fortsattesraren Paul Schlüter vil eisne hitta over. Det glæder mig at få en hilsen fra Færøerne på den her festlige og imponerende måde. Vi er alle sammen dybt imponeret over, at du har mod og kræfter til at gennemføre et så roligt forhold. Det er fantastisk flot gjort. Laknavísenden vil skoa føreska urmeldingen. Kanningar vil gjørtar av Rujtsjukkerhusen, Birger Rasmussen, lektari og lærte Haskolan i Kjøpmannahavn som stjøtnar kanningon sier at likamlia Ove Johansen eindøme. Evnen at omsetta surevne ovanliga gå. Og vi hever til nastan unga mjölkasyr og ta en røre hevenon. Lunko og pulser arbeider eisne sere vel. Laknen sier at han minnes ikke at han var seg så vekran, atletiskan og harmoniskan mannfolka kropp som Ova. Som popstjøtner for Ove nu av ferie. Han skulle jo flere viker feras til idéhandlar kring alt Danmark, som han har bundet seg til og i sattmåla vid møblehandelskjedene, som har vært i høvestol hans her affærene. Hva Ove sjálfur fikk fyrir avtalene var omkant i opplyst. Fyrst og dejanar saulai han sær i ötlom fakna i nån, men som fralai leitest han vitte. Lukter til at han kjente seg fengajan og gjerne leiklote som han ikke brukar i sig om. Så han ringte til med tegn i ferien at da var han pura desperater og han finnes her en kjenning og jeg sneg gå med som skulle ta seg rævn og syrja for jøtten han
Tidsi klatningstjonen og rymter i bojen og klatningstjonen vi alle penken og gå en pass og alt tjonen og her satt han innelast og en hotellvers nere. Så det var ikke bare stort til løter at han var at. Ikke for en gåva måned etter at han var kommet i land av langt linja, kom Ovi atter til førjar. Han tøktest mover, nastan utsløkter. Det bøtte ikke om støvene at han var ikke helt edrover da han skulle heirast i heimbygdene. Og i samrøve og i sloppen av utenlandsier fast sjån for søkn om at høyreren ikke den beste og som stora fakna var den nån. Oppdøkan var ikke brukt. Takk for det. Ja, vel etterkommen over. Takk for det. Nu vi da vi ut til nødsier vi sloppene. Hei, du vant deg at få så størfingen av mottøk i det? Nei, ikke så stor. Er du langst å komme hjerter? Ja. Det er jeg. Er du ferdast vuja i Danmark? Ja, kort... Jeg vet til 21 utstillningar. Kort 8.400 kilometer. Og har du haft baden vi alla tøyene? Ja. Men baden ikke vi nu, skilja lærne? Han bara blir ikke. Han fikk ikke av vi i flikkvaren. Man kan ikke ha en bad vi i flikkvaren, ja? Og hva hender nu? Det kom mest kjent som feien til mamma, det vet. Har du sett en annan mål 4? En rekva eller en annan äventyrskjent? Her er kanskje en tur rundt å gjøre noe. Ja, lustjakt. När atla du har gjort han turen? Jeg vet ikke. Hjertelig er velkommen. Takk for det. Öll fjeppa oss til Pjøjova til han kom atter til førjar. Hesten og 1946 var alt ein drikk rundt for kring landet. Her er han og torchen og SMS. Vi har en liten kommutter, så vi deisne har bakompakka at vi som maskiner. Men jeg vet at vi prøvstellen og inflasjonen som rastner nye i hesten døv, så vi innholdet vi kommutter og meira verst hvis du bor 3 år om man pakka då. Så oven, vi har en havfrik til den her. Det er februar. Etter havfrikken og SMS. Og her er han ferdig til Klaksvikar. Alla stedene var stormann fjellkommende forvittnast. Vet jo holdt vi har planlagt en tur. Jeg og Birgit Andreasen fra Idémøblen i havn. Jeg vet en båt. Vi 6.000 hestakraften. Vi 2 jetmotor. Og vi må klare å slå ansmennar. Vi så turen tvart som man alltid er. Og sjåvande var å bo etter honom i fjellmilen. Her er en gjester og gjerne i underhalssending i sjånvarpen og sjåvande er harmonika vi. Du pleier å spille til dans og din alsa. Hva ser vi tog? Det har vi ikke gjort siden jeg kom atter til førjar enn, men det har faktisk ikke vært mulig for det til at jeg har vært rundt nästan alt førjar siden jeg kom atter til å være anskjevig endefæren for å bo i. Så det er ikke det at du har blivit så viagit og stolt at du ikke tøymer å spille for en alsa? Nei, det var anskjevig til å gjøre. Jeg behøver ikke. Det tøy meg øyla vel. Jeg har spalt ofta i din alsa i sånne tøy og det er ferdig jeg ikke gjøre. Har du selt i Anna Victoria? Nei, det er hun ikke, og det gjør jeg heller ikke, til at vet her var i
i tanken att göra en film om turen som är. Och ska en sån film göra som båten till havsatter och helst i elvägren så folk ser hur han uppför sig. Og i heimen og Jehova var eisen. Nastringar og vindfolk hilto at alt Romalaratje møtte og nu til Ova meira enn godt vær. Det var omgant i frier og utginnelse så det en kjoldan. Men till han var redan i borster så tar jag på mat så var han bara där och så var han från oss det att till han var runt allas. Ja. Han var så han det är så en autor han färdades atlas. Han blev snakk omringar av folk, så. Ja. En varsla kan vara god, men hon var där inte övet. Och det tycker vi att han och Doa säger att jag må komma vad gör. Og vi fikk omgant i en vanlig engerandes teater. Onkersvekna fikk han ikke på i lea, ferdig til kjøpsatter som han hei atlan. Oppi i landet hei sjågarperen ilt via ratta kompass og setta kos. Han hei ikke godt. Han hei det absolutt ikke godt. Det korte alltid en hurlevæsa, vil jeg si. Vi sned tiltøk med rundt om landet, og det ble alkohol og annat og alt, og det ble, nei, ja, og vi hei det slett ikke godt, og synes du. Alltid han kom omkant i Orkland. Nere så illa 4 sätter. Han fick omkant i kvult ordentligt. Torskväldet 24 november 1924 var färja leit etter Ova. Han er i verje lampa, men atleisar brottliga til Nølsøyar vid i Anno Victoria, som la bunten i Batahillen under Glivron. Mæveren som ensamatler råvet til Danmarkar hever kanskje ikke kjent seg helt byrgan, då han ringte til Badjasøyn ut i Nølsøy og be han sykle mot oss her. Snett, snakka landsvel, skulle jeg komme. Be meg komme og ta mot seg, be onkra komme vi. Da jeg løs var land. Da har han vært for, anten har vært arbeidere. Ja, det måtte jeg sikkert ha vært. Det er bare ufra. Det var myrst, men annars stortarvever og fjøreren blikka igjen. Om halkon tøltøyene varna i svaktarskipet Kjaltre, eit løyk flåtande i oceanen. Da så en mann, det var så, det satt gombaten ut. Men var det og det var faktisk, altså det var opp å sette gombaten ut. Men det svam mot land av baten. Ja. Og så tatt av skruve vatten, så kan vi. Ja. Dagen etter får froskmenn leita, og om 1-tøyene av dege, høstdagen 26. november, funnet froskmenn Luigi av Ova Johansen, og 32 meter dype, 230 meter ur landet av Huabålen. Luigi var flott til havnar vid Olav i Halka. Ja, jeg var stadig i Esteskolan, da vi onker av læreren her i vil si at han var druknet av denne Skalafjord. Og det var som eldre i Jøkken skolan. Bøttene var jo på en reike, og lærerne stod og pura bilsene. Og selv ble jeg så klakker at jeg var heim. Jeg var til hus. Da jeg kom her til Selkona min her, jeg sier det nå overfæret. Og hun leip opp på stålen. Det var som en sjokkbildja. Min teori til at han hever reist opp i baden og kastet seg av vatten, og da funnet han at det var han åpnet splitter, og eia var brost jo, det ene eia var brost. Jeg trykker til at Åvi reiste opp og kastet seg av vatten og Dotten og Johansen, og finner jeg så her han snutt av støyten at han svømmer til å slim bevisstleser og her vi drukner. Åvi Johansen deir 38 år gammal. Han døye torskvölde av Skalafjörden da han datt fire bor ur Badesønnen til Anno Victoria. Ove Jonsen, færingen, der blev kendt for at ro fra Færøerne til København, savnes og er sandsynligvis druknet. Havet tok han, ja. Det havet som han vann og blev hans grøv. Og det er vatten.